alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er bloggserien i februar om hva vi må ha i diverse skap på kjøkkenet til enhver tid. I dag så skal vi kanskje ta for oss den største kategorien av de alle, nemlig matskapet. Her er det mye, og det er mye å gå gjennom, så vi bare setter i gang med en gang og vise dere det. Det første vi alltid har i skapet er hakka tomater. Jeg liker best det merket her, det er Mutti. Jeg kjøper dem som regel i Sverige i trepakk. Men det finnes alltid andre varianter også, for eksempel på flaske, eller du har fra Eldorado, du får bokser, det er masse forskjellig der ute, men det er veldig greit å ha i skapet hvis du har lyst til å slenge sammen en tomatsuppe eller en pastasaus, så er det en god base i masse forskjellig. Så har vi alltid en type ris i skuffen eller i skapet. Dette er fullkornsris i sånn boiling bag, det er veldig kjekt, men hvis du bruker mye ris og lager mye store middager med ris, så kan det lønne seg å kjøpe uten boiling bag og bare kjøpe løs, for da lager du gjerne litt mer. Og så har vi alltid pasta. Som en eksempel her så har jeg bare tatt opp makaroni, men vi har alltid spagetti, penne, alle mulige slags forskjellige spagettityper, fordi pasta er en ting jeg og Pia liker veldig godt, og det er en veldig kjekk middag å bare slenge sammen på slutten av en lang dag. Så har vi det jeg kaller for småhermetikk, som er tunfisk, champignon, mais, for eksempel tomatpuré. Det kjøper vi gjerne også på tube, for det er lettere å ikke bruke alt på en gang. Så veldig kjekt hvis man plutselig har lyst på taco, eller sånn som oss hvis vi får mamma på besøk og hun har veldig lyst på tunfiskwrap. En god frokost er den perfekte start på dagen, er det ikke det man sier? Og jeg og Pia passer alltid på at vi har en eller annen form for havregrøt eller havregryn, sånn at vi kan lage vår egen havregrøt. For det er vi veldig glad i, og det synes vi er en veldig fin start på dagen. Så et eller annet form for en sånn frokost-type ting, sånn som da kan vi også ha granola eller den type frokost også, men stort sett så går vi for havregrøt eller havregryn. En annen ting Pia og jeg er veldig glad i, og som vi bruker ikke bare til taco, men til andre retter også, er diverse taco-ting. Så derfor så prøver vi alltid å ha noe av det i skapet. Vi bruker tortilla-lefser til både lunsj, frokoster. Pia bruker det til matpakke, og vi bruker det selvfølgelig til taco. Taco-salsa, sånn som den sausen her kan brukes til pastasauser, kjøttsauser, hva som helst egentlig. Og så har vi fått et tips av Helle Sangfugl om vegetarian taco mix med sojaprotein. Og den her er veldig god, og det smaker, altså jeg vil ikke si at det smaker kjøtt, men man merker ikke forskjell på at det ikke er kjøtt inn. Så den er faktisk veldig god å ha i taco. En annen kjapp og enkel greie er å ha poser med ferdigsupper, eller sånne posesupper og posesauser i skapet. Jeg og Pia er ikke den beste til å lage saus, og Toro gjør en veldig bra jobb på det. Pluss at så vi har alltid et eller annet sånn posesaus eller noe sånt i skapet. Om vi kjøper i Sverige eller her i Norge, det spiller egentlig ikke noen rolle. Samme gjelder poser med supper og sånne ting. Tomatsuppe er vi kjempeglad i, og sammen med litt makaroni så blir det en veldig god middag som jeg og Pia liker veldig godt. Men det kan jo lønne seg å ha litt forskjellige typer supper i skapet, og ikke bare én type. Igjen til den litt sånn lettvinte delen, nudler enten på boks eller bare en pakke med nudler, sånn som det her. Veldig enkelt og grei lunsj. Vet at det er en del diskusjoner om det er sunt eller ikke, men det er så enkelt å ha i skapet og bare smukke sammen hvis du har litt dårlig tid mellom for eksempel jobb og trening en dag eller et eller annet sånt. Det samme gjelder rett i koppen supper. Veldig kjekt til kveldsmat eller frokost eller lunsj for den saks skyld. Eller hvis man skal på tur, så er det jo veldig godt å ha med seg litt varm suppe. En annen ting jeg alltid passer på å ha i skapet er hvetemel, sukker, gjær, brunt sukker, litt sånn baketing, fordi at jeg er veldig glad i å bake, og pluss at hvis du en dag finner ut at i dag har jeg lyst til å lage den hvite sausen fra bånda, så er det greit å ha hvetemel.
fordi det trenger man. Men mest så bruker jeg det her til baking, fordi jeg synes det er moro å kanskje holde på med det på kvelden og sånn. Det får meg til å slappe av. Å ha det her i skapet hele tiden, det er ikke dumt i det hele tatt. Så har vi bananer. De her kanskje man skulle nevnt i sammenheng med kjøleskap og sånn, men jeg og Pia oppbevarer aldri bananer kjølig, fordi de liker seg best i romtemperatur, sånn at vi har de på kjøkkenbenken, så derfor så tok vi dem med i på en måte samme slengen som nå med skapet. Men bananer er veldig godt bare til å ta med seg når du er på vei ut døra, eller du kan bruke det i smoothies. Og når bananene begynner å modne såpass at vi ikke hadde spist dem, så bare tar jeg av skallet, fryser dem ned, og så har jeg dem frossende frem til jeg kan bruke dem, eller frem til jeg skal bruke dem i smoothies. En annen ting vi alltid har i skapet er knekkebrød. Som dere ser, den blå pakka her, det er bare sånn vanlig knekkebrød som vi har kjøpt i Sverige, altså sånn et og et knekkebrød. Men vi passer også på at vi har disse to pakkene med smørte knekkebrød, som vi kjøper sånne store esker i Sverige. Veldig greit, fine mellommåltider eller frokoster på vei til jobben, eller hva det nå enn måtte være. Men de er veldig kjekke, så vi liker å ha de en stor pakke med sånn tilgjengelig i skapet. En ting Pia og jeg bruker veldig, veldig ofte er vokssaus. Og det er veldig kjekt, fordi det er veldig ofte på 10 kroners markeder og sånn, når butikkene har tilbud. Så vi har alltid et ganske bra lager med det i skapet. Det er veldig godt, og Pia og jeg liker veldig godt å vokke også. Det er en veldig fin rett hvor man kan få i seg mye grønnsaker. Så det er jo veldig greit. Jeg tror favoritten min er den her, teriyaki. Og tror Pia liker mest sånn sweet and sour saus. Men det er veldig mange gode der ute, så det er på en måte en fin smak for alle. Så er det også krydder. Krydder, der kommer det veldig an på hva man liker selv, utifra hva man bruker. Men jeg tenkte at jeg skulle litt kjapt vise dere hva jeg og Pia bruker, og hvilke krydder vi passer på at vi alltid har i skapet. Først så har vi da paprikakrydder, det kan jo brukes til stort sett alt, men det er veldig godt på toast og for eksempel i eggerøret. Så har vi det vanlige salt og pepper. Jeg og Pia bruker ikke veldig mye salt, men vi har det alltid tilgjengelig, fordi noen retter trenger rett og slett bare salt for å funke, synes jeg. Chilikrydder kan også veldig fint erstattes med fersk chili, men Pia og jeg liker stort sett å bruke tørka chili, så da har vi alltid en ganske stor glass med det i skapet. Så har vi tørka gressløk, som fort gjør en litt kjedelig eggomelett, eller eggerøre, morsommere med en gang, og smaker mye bedre. Så det har vi. Løkpulver har vi også, den har vi en sånn mindre glass av, for det er ikke noe vi bruker kjempemye av, men det er veldig kjekt å ha det i hvert fall, fordi som dere ser så bruker vi jo nok av det. Og helt til slutt så har vi da hvitløkspulver. Det også kan jo da selvfølgelig erstattes med fersk hvitløk, men det her er veldig greit sånn i eggeretter eller pastaretter eller noe sånt, hvis du bare vil ha litt hvitløkssmak uten å bruke fersk hvitløk, eller hvis du rett og slett bare har glemt å kjøpe fersk hvitløk. Nest siste tingen er balsamicoeddik. Jeg har den på en sånn glassflaske som står ved siden av kokeplata, så jeg har ikke noe sånn ordentlig flaske å vise dere, holdt jeg på å si. Men balsamicoeddik bruker jeg veldig mye av i sauser, supper, pastaretter. Altså, man kan egentlig bruke det jo ganske mye. Og helt til slutt så har vi olje. Det her er en rapsolje, men selvfølgelig så kan man ha en olivenolje, eller den type olje som man er vant til å bruke selv. Og igjen så ber vi om at dere legger igjen en kommentar og forteller oss om hva dere har i matskapet. Er det et krydder du ikke klarer deg uten? Er det en sauspose du alltid har, eller hva det måtte være? Fortell oss om det i kommentarene. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!